Vi slår opp på siden 94 og ser på det eksempelet. Anta at aksjekursen i National Oilwell Varco, NOV, kun kan ha verdier 95, 100 kroner og 110 kroner. Det er aksjekursen. Aksjekurs er altså aksjepris, om du vil. Så kursen er samme som pris, for enkelt sagt. Aksjekursen er altså med andre ord et tall. Et reelt tall. Derfor er aksjekursen representeres som en tilfeldig variabel, og utfallsrommet til en tilfeldig variabel. Og skriver vi opp her nå. X er lik aksjekurs. Og hvis dere vil, så kan dere skrive pris på ordet kurs. Og da ser vi her nå at utfallsrom, vi snakker om utfallsrom også med stokastiske variabler, husk på det. Og da setter vi sånne krøllparenteser, det er en mengde. Og det er tre utfall her nå. Det er 95 kroner, det er 100 blank og 110 kroner. Det er utfallsrommet. Og da ser vi det at en stokastisk variabel, det var en... Er dere som husker hva det var? Hva er en stokastisk variabel, den tekniske definisjonen for en stokastisk variabel? Tilfeldig variabel, ja, det er riktig. Men hva slags to utstyr er det den har, en stokastisk variabel? Verdier også. Yes, sannsynligheter og verdier, også kalt sånn som vi har sagt her, verdier og vekt. Fordi vi kan se på sannsynlighet som en vekt. La oss se på det her. Så betyr at X er utstyrt med, altså, X er utstyrt, styrt med, altså en verdier, og det er så tre karene der. Og det er utstyrt med sannsynligheter, eller om du vil, så kalles det også vekt. Og de sannsynligheter er sannsynligheten for at x lik ...95. La oss bare si det, at det er da 20. Sannsynligheten for at x er lik 100 blank, det er lik 70. Sannsynligheten for at x er lik 110 kroner er altså 10%. Da har jeg et spørsmål. Hvorfor er dette her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Ja eller nei? Er dette her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Ja eller nei? Ja, sier han. Ok, og da kommer det et spørsmål nummer to. Hvorfor er dette her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Hvorfor? En gang til. Yes, fordi at summen gyldig fordi gyldig p av x lik lille x fordi om i nå tar og summerer fra 1 i dette tilfellet da, til 3 får vi ha 3 utfallbare. Summer alle utfallene i hele utfallsrommet. Av p av x lik x i sånn sted her da. Vi burde ha kalt dem noe da. For eksempel, jeg kaller den der for lille x1. Jeg kaller den der for lille x2. Og jeg kaller den der for lille x3. Så blir det her det samme som p av x lik x1 pluss p av x lik x2 pluss p av x lik x3. Nå kan vi sette inn tall, for den der da var 95, den der var 100, og den der var 110. Og da setter vi inn tallet 0,20 pluss 0,70 pluss 0,10, og det er 1 blank. Derfor gyldig. Jo, ikke vi tar i øving. Stemmer det? Jo, vi tar i øving igjen. Skal vi se. Gyldig. To plasser. Vis at, står det her, vis at sannsynligheten av den der oppe her nå er gyldig. Ja, men hvordan gjør vi det? Skal vi se.
Jo, da summerer vi sånn som dette. Så du ser at vi jo, det jo samme greia. Når vi har altså en situasjon som vi hadde i øving 1, det jo akkurat samme situasjon her nå. Det gjelder alltid sånn at hvis det skal være en sannsynlighetsfordeling, uansett om vi snakker om mengder, eller om vi snakker om stokastiske variabler, så må det være sånn at hvis det skal være en sannsynlighetsfordeling som gyldig, så må summen av hele verdensbildet, og hele verdensbildet omega, her hele verdensbildet bare tre element, så det var en liten verden, men dog en verden. Det må summes opp til en. Hvis ikke, noe feil. Altså det sannsynligheten som må være det. Men de stokastiske variablene som så, altså verdiene her, det kan være 110 og 195, det kan være alt mulig rart. Det noe annet. Så hva verdiene der det kan være hva som helst. Mens den verdien, hvis du ser her, en stokastisk variabel, når du tar P, ser du hva det er? Når vi tar operasjon P på en matematisk størrelse, for eksempel en stokastisk variabel, så konverterer den operasjonen der, den objektet stokastisk variabel, over til et tall. Og det tallet må være mellom 0 og 1 et eller annet sted. For det ingenting som kan være for eksempel 1,1 her. Da det noe som galt. En sannsynlighet P må være et reelt tall, og ikke nok med det. Det må ligge mellom 0 og 1. 0 er helt fint. Det betyr at det en umulig hendelse. 1 er helt fint. Det betyr at det en helt sikker hendelse. Og vi kan ha alt mulig mellom. Men ingenting over. Og vi snakker heller ikke om negative sannsynligheter, så det her ser vi hvordan det bygges opp. Matematisk objekt, så tar vi operasjonen P om du vil på det, og da vil P-en konvertere en stokastisk variabel over til et reelt tall mellom 0 og 1. Da står det her, lag et stolpediagram, som selvsagt oppfyller at summen fra 1 til 3, like og du ser at det blir litt slurvet det da, her nå, at vi bruker å si at den karen her, da, sier vi det her, det bare P av X, I, sånn som dette her. Så vi skriver litt kort da, ser dere det? Vi blir litt, når vi vet hva vi mener, så har vi ofte kortform. Det at vi blir litt sånn mer kortere notasjon da, etter hvert, så vi blir bare vant. Stor X står for selve variabelen, mens liten X står for selve verdien. Lag et stolpediagram og har en national allware. Og da ser vi at det vi da må ha, stolpediagram. Hva er det som er på x-aksen og hva er det som er på y-aksen her? Det er det vanskelige med oppgaven. Når du ser det sånn og har egentlig svaret rett foran deg, ja da forstår du, dette forstår vi. Men hvis du skulle fått ta på eksamen og ikke fått det der, så har du fått, da tror jeg at det som er vanskelig her, og se hva som skal være på aksene. Det er variabelen som er på x-aksen, som regel. Og det er altså x. Og vi har tre x-er. Vi har, om du vil, x1, og vi har x2, og vi har lille x3. Det er de tre variablene vi har. Tre verdiene vi har. Og vi kan kalle det her, at den der 95-en her, den kaller vi lille x1. Den der kan vi kalle da lille x2. Og den der kan vi kalle lille x3. Det er verdiene. Så lille x1 er verdien 95. Lille x2 er verdien 100. Og lille x3 er verdien 110. Så det betyr at vi da får 0,20 der nå og sånne ting, da får vi en sånn en, og en litt stor en, og så en liten en der. Dette er svaret. Hva er det som er på x-aksen her? Jo, det er altså dette tallet som er på x-aksen. Så hvis vi skriver litt på siden her, så skriver vi at P av x, lik om du vil på 12, som er på en måte y-aksen da.
Så det her tallet, som 0,10, 0,70 og 0,20, det ligger her nå, om du vil. Y, y-aksen, eller sagt man har p av x lik lille xi, sånn. Det er jo litt sånn som vi har lært i matematikken, nemlig at hvis vi har en funksjon f av x, det kan være f av x er lik 2x pluss 5. Dette er rett linje. Jo, hva er det vi har her da? Da har vi x-en på x-aksen, og så har vi y-en, eller også funksjonsverdien, sånn som dette, på y-aksen. Så på y-aksen så tilordner vi den tilhørende funksjonsverdien. Og da satt vi opp, som vi husker her nå, verditabell. Vi hadde x der, og så kan vi ha 0, 3, 7, og så videre. Det var x-en. Og hva når x-en er 0? Hva er y-verdien da? En som ser det? Si det høyt. 5? Ja. Når x-en er 3, hva er y-verdien da? 11. Og når x-en er 7, 19. Så da får vi et eller annet, sånn som dette her. Så det vanskelige er, når vi skal lage stolpediagram eller funksjonsverdier, er hva er det som er x-aksen? Jo, variabel. Hva er det som er på y-aksen? Funksjonsverdien. Så ser vi helt nederst kommentarer. Figuren ovenfor da viser en asymmetrisk, eller skjev, ser dere det? At den er litt på skakka. Han har litt slagside, så dette er en asymmetrisk fordeling. Og det er en viktig sak å observere. For det skal vi gjøre litt nummer av senere ut, symmetriske og asymmetriske fordelinger. Et sannsynlighet er en vekt. Du kan se at verdien er 95, og vekta er 0,20. Så hvis du ser her, x er en stokastisk variabel, som er altså en matematisk størrelse, som er utstyrt med to ting, forskjellige verdier, og assosiert med forskjellige verdier, så er det også en sannsynlighetsfordeling. Med andre ord, hva er sannsynlighetsverdien? Hvor stor vekt har 95 kroner? Jeg vil ha tall. 0,20. Så p av x lik 95, er lik 0,20, det er helt rett. 100. Hva slags vekt er tallet 100 utstyrt med? Ja. 0,70. Så tallet p av x lik 100, det er utstyrt med vekta 0,70. Det er rett. Og hva er tallet 110 utstyrt med? 0,10. Det stemmer. Og det understreker det faktum at en stokastisk variabel er utstyrt med to ting, verdier og tilhørende vekt eller sannsynlighet. Da vil jeg at alle sammen slår opp og ser 95 i kompendiet. 95 i kompendiet. Og det her har jeg ikke da tenkt å ta på tavla, fordi at vi skal bare gå igjen med det samme. En diskret sannsynlighetsfordeling definerer vi her, og en kontinuerlig. Vi tar de to definisjonene på ett og samme brett, fordi at vi vil se likheter og forskjeller. Med hakkete kontra glatt. Så hvis vi ser noen på den hakkete først, og dere kan gjerne skrive det om dere vil, hakkete. Så hvis alle har pann og blyant, så kan dere skrive det der, diskret, hakkete. Ta opp, alltid klar med penn og papir, når dere er på forelesning eller ser video. Hakkete. En sannsynlighetsfordeling til en diskret stokastisk variabel er definert ved det her. Altså vi skriver litt kort verdier, og når liten verdier er bare verdien, og stor x er forskjellig variabel. Og der indeksen da, for dette er tellbart, så er indeksen fra 1 til 6, for eksempel, om det er i terning. Og det er da indeks, vi kan skrive det her nå. Skriv gjerne det, indeks. Indeks. Så den i-en der, hvis dere ser det her nå,
indeksen her, sånn som vi har her nå, det at vi har en indeks som starter på 1 og slutter på 3, for vi har tre forskjellige verdier I dette tilfellet. Og den slik at summen lik 1. Så kommer elegansen I det jeg vil kalle symmetrien i teorien, som jeg har lyst til at dere skal få med dere, for det viktig. Nå ser vi på kontinuerlig, og så kan dere gjerne skrive her da, hvis vi skriver det I rødt. Jeg vet ikke om det pedagogisk, men vi prøver. Sånn, rødt, så der, det glatt. En sannsynlighetstetthet, og allerede der så ønsker vi, så stor forskjell på disse her, at vi har forskjellig terminologi. Vi snakker om nå en sannsynlighetstetthet, for da på en måte en glatt funksjon, og den kaller vi f. Som regel så bruker vi f da, I stedet for p av, I stedet for dette her. Så vi ser da at selv om det på en måte den analoge størrelsen vi snakker om, så fordi at hakkete kontra kontinuerlig såpass store forskjeller på, så lager vi litt forskjellig terminologi og litt forskjellig notasjon. Der vi I det hakkete tilfellet bruker p, bruker vi I det glatte tilfellet f og snakker om en tetthet I stedet for. Og den har altså forskjellige verdier, men da det sånn at det altså et integral som lik null. Se på dette her. La oss skrive det alt dette på ett brett. Sånn som vi sa nå. Og så skriver vi overskrift. Kontinuerlig. Skal vi se. Og akkurat det jeg skriver her, skal vi se om dere får plass da. Selv om det litt repetisjon. Ja, dere får det så vidt, jeg tror dere skal få så vidt plass nedenfor her da, for det ikke så mye vi skal skrive. For da ser du her at her har vi, oppsann, der har vi glatt, og der har vi diskret. Da sa vi diskret, diskret vs kont. Da ser du at vi har da en summasjon fra I lik 1 til n av pi, eller vi skriver det ofte sånn da, p av x I sånn som dette her, eller for å gjøre det skikkelig, p av x lik x I sånn, skal være lik 1. Og så tar vi det tilsvarende for det kontinuerlige. Da altså et integral fra minus uendelig til uendelig av f av x I x, og det må summeres opp til 1. Det forskjell. Der vi ser at vi har et diskret tilfelle, så må vi bare summere opp alle sammen, som må bli en. Men så et integral, som vi lærte om I matta. Vi skal ikke integrere så mye I det kurset her, altså, bare så det sagt. Men det viktig at dere skjønner teoriene likevel. Fra minus uendelig til uendelig av sannsynlighetstettheten. Og her ser dere typiske forskjeller og likheter. Da har vi her hakkete, og så har vi her en glatt situasjon, og dere ser bare med blotte øye hva likhetene og forskjellene Glatt kontra kontinuerlig. Husk, mobil og PC ikke lov I timen. Så slår vi alle sammen opp på side 97, og da tar vi et lite eksempel, og jeg tror vi bare skal ta det I verbalt. La oss fortsette med eksempelet, og se på sannsynligheten for at verdien, altså aksjekursen, mindre eller lik 95. Det p av x mindre eller lik 95. Ja, men det bare to muligheter. Eller bare en mulighet som mindre eller lik, det bare 95. Hvis vi skal ha mindre eller lik 100, hva sannsynligheten for at kursen, altså prisen på aksjekursen til National Oilwell, 100 kroner eller mindre? Jo, da det to muligheter. Vi må summere alt som ligger nedenfor. Og nedenfor 100, altså da skal vi ha med 100 også, for det står mindre enn eller lik, husk på det.
Da disse to som vi har med, så 90%. Og her ser du mindre eller 110, da har vi liksom hele greia. Så det blir faktisk helt sikkert. Og det dette vi kaller kumulativ sannsynlighet, og som kan plottes på denne måten. Og det bare en definisjon. Grunnen til at jeg vil at dere skal ha med kumulativ sannsynlighet, at dere støter på det veldig ofte. I fag som dere kommer bort i, kanskje allerede, i hvert fall senere. Så kumulativ sannsynlighet et begrep som brukes veldig ofte i andre disipliner, blant annet økonomi og logistikk, og derfor så har vi det med her nå som en definisjon.